beina, de beina, de tørre beina. Ja, det var det jeg kom til å tenke på. Det ganske mange år siden den sangen gjorde sin entré på norsk gjennom vokalgruppa Bjelleklang. Den litt morsom fortsatt og kan være en fin innledning til dagens bibeltekst som står i det gamle testamentet i Esekiels bok. Esekiel er en av de tre store profetene i gammeltestamentlig tid. Og den fortellingen som jeg skal lese i dag, den står i det 37. kapitlet, vers 1-10. Og den handler om noe veldig spesielt. Har man lest den fortellingen en gang, så husker man den gjerne, for det at den er så spesiell. Og i går så leste jeg et bibelavsnitt fra 1. Korinterbrev, det 15. kapitlet, som blant annet handler om de siste tider, om hva som skjer når Jesus kommer tilbake. Og så er det mange som rister på høyet og sier det at kjære folk, du er virkelig på villspor, Knut Erling. Det er dette om livet, og det er det. Så er det en grav 6 feet below, og det er også det. Ja, det stemmer. Det med en grav 6 fot dyp, men det ender ikke der. Og den profetien ifra Esekiel setter virkelig ord på hvem Gud er og hva Guds allmakt innebærer. For uansett hvem du måtte være, så finnes det bare en forklaring på det. Ja, og du ser rundt oss, og det jeg sitter og hører nå, fuglekvitter og sola som skinner, og det fantastiske, finjusterte universet som vi er en del av. Og uten den finjusteringen, så ville vi ikke eksistert. Og at dette skulle være en tilfeldighet, det ser jeg på som like latterlig som andre tenker at det er latterlig at det finnes en Gud som kan gjøre det som fortellingen jeg straks skal lese, fortell om. Men en sånn Gud tror jeg altså på. En Gud som har skapt hele universet. En Gud som har skapt meg og deg. For det at han ønsker det. Og for det at han ser på oss som det ypperste i skaperverket. Og derfor er det utenkelig for Gud at det skulle stoppe 6 fot ned i jorda. Da skal jeg lese dagens bibeltekst. Herrens hånd kom over meg. Ved Herrens ånd førte han meg ut og satte meg ned i en dal som var full av knokler. Han førte meg omkring blant dem. Se, det lå en stor mengde knokler utover dalen, og de var helt tørr. Da sa han til meg, menneske, kan disse knoklene bli levende igjen? Jeg svarte, min Herre og Gud, det vet bare du. Han sa, tal profetord over disse knoklene og si til dem, tørre knokler, hør Herrens ord. Så sier Herren Gud til disse knoklene, se, jeg lar det komme ånd i dere, så dere blir levende. Jeg fester sene på dere, legger på kjøtt, trekker hud over og gir dere åndedrett, så dere blir levende. Da skal dere kjenne at jeg er Herren. Jeg talte profetord slik jeg hadde fått påbud om. Se, jeg profeterte, og det begynte å buldre og skjelve. Knoklene la seg inn mot hverandre, knokkel mot knokkel. Jeg så, og se. Det kom sene og kjøtt på dem, og hud ble trukket over. Men ånd manglet de. Da sa han til meg, tal profetord til ånda. Menneske, tal profetisk og si til ånda, så si Herren Gud. Kom ånd fra de 4 vindretninger, og blås på disse drepte så de blir levende.
Jeg talte profetord, slik han hadde befalt meg. Da kom det ånd i dem, så de ble levende. De reiste seg opp og sto på føttene. Det var en umåtelig stor hær. For noen dager siden så handlet det om Jesus som vekte opp den 12 år gamle jenta ifra de døde. Der var hele hennes kropp intakt. Her hører vi om bare knokler og bein. Men heller ikke det er for vanskelig for Gud som har skapt alt. Gud kan gjenopprette hva som helst ifra hva som helst. Han kan også gjenopprette brutte relasjoner. Så hvis du ikke er i en relasjon til Gud, han som har ønsket deg, han som har skapt deg, og han som elsker deg, så er det gjort mulig ved det Jesus gjorde på korset når han døde, stod opp igjen, tok på seg all mi og di, synd, skyld og skam, og lot det være igjen ved korsets fot. Å si ja takk til Jesus, det er det samme som å si ja takk til en relasjon med Gud. Ha en velsignet flott lørdag. I Jesu navn. Amen.